Har du en sånn som dette, eller kjenner du noen som har en? Da er dette en video du må få med deg. Ja, kjenner du folkens? I dag blir det en litt annen video, men vi har jo hatt noen videoer om droner tidligere. Så jeg synes dette her var en litt viktig ting å få formidlet til dere. For det er nemlig sånn at fra 1. januar i år så er det nye droneregler. EU har kommet med nye forskrifter for droner. Disse nye reglene er da også gjeldende i Norge, og derfor viktig at du får med deg. Konsekvensen av å bryte disse reglene blir saftige bøter og i verste fall fengselsstraff. I det nye regelverket så har det delt inn i tre kategorier. Du har åpen kategori, du har spesifikk kategori, og du har servisert kategori. Den som gjelder for de aller fleste av oss, som har droner som ikke veier så mye, så er det åpen kategori som er den viktige, og det er den vi kommer til å se på i dag. Åpen kategori deles inn i tre vektklasser. Du har A1, A2 og A3. A1 er for droner som veier under 900 gram, A2 er for droner som veier under 4 kilo, og A3 er for droner som veier under 25 kilo. I tillegg til kategori og vektklasser, så er det også noe som heter fartøyklasse. Der har du fra C0 til C4, avhengig av hvilken vekt du har på dronen din. I dag kommer vi til å se kort på C0 og C1, da nok de fleste av oss havner i den kategorien. Jeg dekker jo på langt nær alt, så hvis du ønsker mer informasjon, så har jeg lagt opp en del linker i beskrivelsefeltet som du kan ta deg en titt på. Når det gjelder C0, så er det for droner som er under 250 gram. Så Mavic Mini havner i denne kategorien. Det er et krav om maks høyde å fly, og det er 120 meter. Drona skal også hele tiden være innenfor synsrekkevidde, det som kalles VLOS. I denne fartøysklassen så er det ingen krav til registrering av drona. Så er det fartøyklasse C1. Denne drona her, som er DJI Mavic Air, havner i den kategorien. Det er for droner som er under 900 gram. Denne her veier rett under 450 gram. Det er de samme kravene i forhold til høyde, ikke mer enn 120 meter. Du skal også ha synsrekkevidde på drona. Så det vil si at du ikke kan fly sånn at du ikke hele tiden ser drona di. Men i C1-klassen så er du nødt til å registrere deg. Det gjør du på flydrone.no. Det er en side som Luftfartstilsynet driver. Det er en link til det også i beskrivelsefeltet. Her må du identifisere deg med ID-porten, så det er et ordentlig offentlig register. Og selve registreringen, det koster deg 180 kroner. I tillegg så må du gjennomføre et nettkurs. Det kurset er gratis, og på slutten av kurset så må du også gjennomføre en eksamen som du må bestå. Det er litt som Beatles-synet, hvor du må ha en viss, jeg tror det er 75% av svarene må være riktig for at du skal få det godkjent. Og da får du et sertifikat på at du har gjennomført kurset og eksamen. Men det du i tillegg må ha, det er en ansvarsforsikring på denne. Og forsikringen må dekke et ganske svimlende beløp. 9,5 millioner kroner. Men dette gjelder kun for droner som er over 250 gram. Jeg har sjekket litt sånn kjapt på nettet, tok kontakt med Gjensidige, og de har en forsikring som vil koste deg i underkant av 600 kroner i året. UAS Norge har også en egen droneforsikring. Den koster nesten det dobbelte, 1190 kroner i året, og det er på droner opp til 3 kilo, som den forsikringen er dekket av. Men her får du ta kontakt med forsikringsskapet ditt, og høre om de har en egen forsikring. Dette er jo ganske nytt, så det er nok på langt nær alle forsikringsskapene som har en sånn forsikring på plass. I tillegg så krever de nye forskriftene at drona skal være CE-merka. Alle droner som er solgt så langt, så vidt jeg vet, i hvert fall i den kategorien her sånn, har ingen CE-merking. Hvis drona di ikke har en godkjent CE-merking innen 1.1.2023, så vil du få mye større begrensninger på hvor du kan fly. Jeg tror nok det er mange droneprodusenter som i dag jobber med EU for å få til en løsning på dette. Altså at eldre modeller som ikke har CE-merke kan få det i ettertid. Men sånn som det virker fra EUs side akkurat for øyeblikket, så er ikke det mulig. Men alle vi som har en eldre dronemodell får jo bare håpe at det blir en løsning på dette, slik at vi også kan fly disse fra 1.1.2023. Det er sikkert mange meninger om disse nye reglene. Alle dronehatere synes vel det er helt supert, mens vi som flyr litt innimellom
Vi er kanskje ikke så fan av alle disse reglene. Men det blir sånn når folk flyr drone uten å bruke huet og ikke holder seg til reglene. Hadde man holdt seg langt unna bebyggelse, langt unna flyplasser og andre steder man vet man ikke skal fly, i tillegg til å overholde kravet om 120 meters høyde og hele tiden se dronene di, så tror jeg kanskje ikke vi hadde havnet der vi er i dag. Men sånn er det nå. Det viktige er at du nå er klar over reglene og unngår å få deg en skikkelig feit bot, eller hvis du er skikkelig uheldig, havner i fengsel. Jeg vet ikke hva som skal til før det blir en så streng straff, men av det jeg har lest, så er det i hvert fall en mulighet for at man også kan få fengselsstraff. Og det har du ikke lyst på. Så hvis du er droneeier, eller du kjenner noen som har drone, så må du tipse dem om disse nye reglene. Og så får du sette deg ned, og så får du gå inn på de linkene jeg har lagt ved nedenfor. Så får du litt mer informasjon. Og det er også link til siden, hvor du kan få tatt registrering og nettkurs. I tillegg så må du også huske å ringe forsikringsselskapet ditt. Det var det jeg hadde på hjertet i dag. Da håper jeg det var til nytte for deg. Kjempefint, men da ses vi snart igjen da. Må du ha det ordentlig bra så lenge. Hei hei!